disse kampene er det to typer lag som kan gå ut på vei. Det er dem som ikke takler presset, og som gir opp. Og så er det dem som har et hode, karakter og lyst til å vise seg fram. Og lyst til å vinne. Vi skal faen meg være det siste. Vi skal ha 11 spillere ut der som har karakter, og som har lyst til å vise seg fram. Og lyst til å være god. Nå går det jævlig bra der. Nå slår vi hele forbannet laget. Og så er det noen drittsekker ut der. Come on! Come on!